necessárias. Svein, når det står rekk. Ja. Ja. Ja, det er herlig, gutta, herlig! Milad, konge! Fortsett sånn! Herlig, Chris. Konge. Ja.
Fantastisk. Herlig gutta, herlig Eliksrud! Kom igjen! Beskytte ball! Ta ballen!
Ahali hoppa Christer. Voilà, Ali Milan. Ali 7. Oh.
Folk har begynt på Hansa allerede, ass. Folk har begynt på Berra allerede, ass. Det er greit. Neste, Milad. Neste. Det er greit. Neste. Fortsett med det gode. 2-2, eller? Er det 2-2? Maga! Spill støtte i stedet for å spille den når det er... Det er riktig. Jeg filmet den første da. Jeg fikk med den første. Ja. Det skal jeg gjøre. Ja, det er herlig sjanse, Ellingsrud! Fortsett det sånn!
Ali Milad! Ali Milad! Kom in!
sekunder, Amin. Chris!